Engelsk er det dominerende språket i verden, så derfor er det viktig med gode engelskkunnskaper og ferdigheter. Jeg går på engelsk bachelor på Universitetet i Agder. Hvis du tar engelsk bachelor, så kan du jobbe med mye forskjellig, blant annet tolk, lærer, prosjektleder, informasjonsarbeider, kommunikasjonsansvarlig, eller så kan du jobbe i offentlige departementer eller på ambassader. Bachelorstudiet gir en innføring innen språklige emner, litteratur og kulturhistorie. Jeg liker det engelske språket fordi det er et internasjonalt språk, og det gjør da at vi kan snakke med folk over hele verden, og det gir også mange muligheter. Jeg skal på utveksling der. Det er i Skottland i Storbritannia. Søknadsfristen er 15. april. For mer informasjon, gå inn på uia.no.